Jeg skal først, ja, sånn var det da vel antagelig den. Jeg skal først snakke om tungtvannsproduksjonen i Norge før og under krigen. Så skal jeg snakke litt om aksjonene mot tungtvannsproduksjonen. Og så skal jeg komme litt inn på kriteriene, de internasjonale kriteriene som man bruker for å bedømme om et land er i ferd med å bli atommakt eller ønsker det. Så skal jeg gå inn på det tyske atomprosjektet og de problemene det hadde. Og til slutt så skal jeg først analysere resultatet av det i forhold til disse kriteriene og konkludere om betydningen av tungtvannsaksjonene, norske tungtvann. Historien rundt den norske tungtvannsproduksjonen har mange startpunkter. Det ene er selvfølgelig atomfysikkens rivende utvikling etter 1930. Det skal vi la ligge her, for Norge hadde praktisk talt ingen del i det. Men selve starten på komplekset ble etableringen av Norsk Hydros elektrolysefabrikk på Vemork ved Rjukan i 1934. Og det var et rent forretningsmessig prosjekt å produsere kunstgjødsel fra ammoniakk, som igjen var basert på å produsere hydrogen ved hjelp av elektrolyse av vann. Man oppdaget gjennom eksperimenter at tungtvann hadde en del merkelige egenskaper. Det hadde høyere kokepunkt og frysepunkt enn vanlig vann. Kjemiske og biologiske prosesser så ut til å gå mye saktere i tungtvann. Tungtvann var dessuten giftig i litt store mengder. Og til grunn for hele interessen knyttet til tungtvann var en oppdagelse av den amerikanske kjemikeren Harold Urey i 1932. Han hadde da oppdaget at det fantes tre isotoper av hydrogen i vanlig vann, og det, han kalte det for protium, deutrium og tritium. Og vann kunne altså deles i tre bestanddeler, vanlig vann, tungt vann og tretungt vann. Og innholdet av tungt vann i vanlig vann var 0,015%. Noe tungt vann var produsert, men i bitte små mengder, og bare på eksperimentell basis. Og veldig fort ble det høy etterspørsel etter tungt vann i ulike forskningsprosjekter, og som på verdensbasis fikk en ekstremt høy markedspris. Og det var selvfølgelig grunnlaget for at Axel Aubert, generaldirektør i Hydro, viste interesse for dette. I 1932 ble også nøytrone oppdaget, og forskningen viste at tungtvann virket bremsende på en fri nøytronstrøm. Skal vi se. Her har vi da denne fabrikken. Denne fabrikken har altså selve kraftstasjonen ligger bak. Skal vi se. Virker dette her da? Jeg ser ikke noen røde prikk, men ja. Dere ser kraftstasjonen bak, og så ser dere elektrolysefabrikken foran. Og tungtvannsproduksjonen foregikk da i kjelleren i det fremste bygget. Og det var da Hydros kjemiske konsulent Leif Tronstad og fabrikksjefen ved Vemork-anlegget, Jomar Bruun, som da hadde gjort vesentlige deler av konstruksjonen av dette apparaturet som produserte eller kunne produsere
tungtvann. Og Jomar Bruun konstruerte da en serie med, skal vi se, da har vi han. Her har vi Jomar Bruun. Han konstruerte da en serie med elektrolyseapparater, celler, og i dem skulle da oppgraderingen av mengden tungtvann skje trinnvis. Disse cellene ble da plassert i svære serier som ble kalt for kaskader. Og det var da ble veldig fort et spørsmål om å øke dette, denne produksjonen, og han lagde stadig nye celler som ble koblet på i disse kaskadene. I 1936 hadde Bruun oppnådd 40 kilo. I 1938 var døgnproduksjonen kommet opp i 280 gram. Og i februar 1940 hadde da Axel Aberg bestemt å øke døgnproduksjonen til 1,5 kilo. Så kom jo da 2. verdenskrig, og det skjer masse dramatiske ting. Norsk Hydro hadde to eiere, den franske stat og det tyske industriselskapet IG Farben. Og begge viste nå sin interesse for å få ut tungtvann fra Vemork-anlegget. Og 11. mars fikk Bruun ordre om å frakte det som var av tungtvann, 185 kilo, til Oslo, uten å vite noe mer om det. Disse 185 kiloene ble da hentet av franskmennene i en hemmelig ekspedisjon. Omtrent samtidig så kom det inn en bestilling fra IG Farben på 2 tonn. Og først nå, altså fram til nå, hadde ingen i Hydro, og hverken Tronstad eller Bruun, forstått at tungtvannet var relevant for kjernefysiske eksperimenter eller produksjon av atombomber. De trodde først at at interessen for tungtvann var motivert ut fra medisinsk forskning. Noe senere lurte de på om det var produksjon av giftgass som var motivet. Men nå kommer det da en fransk etterretningsagent, en kaptein Allier, som kommer til Oslo og informerer da Aubert og Bruun om at franskmennene tror at tyskerne ønsker å bruke det til å produsere atombomber. Det er aller første gangen at denne forbindelsen blir knyttet. Franskmennenes første forsøk, eller neste skritt, var da å forsøke å overtale Bruun til å reise til Frankrike umiddelbart. Av ulike grunner så ble ikke dette noe av. Tyskerne dukker opp i Norge og avbryter selvfølgelig all forbindelse til Frankrike. Men tyskerne melder jo da umiddelbart sin interesse for en voldsom ekspandering av tungtvannsproduksjonen. Og Wehrmachts økonomiske ledelse i Norge, Wehrwirtschaftsstab Norwegen, ber i 41 om 5 tonn tungtvann. Leif Tronstad, som da blir informert om dette av Bruun, varsler da London om denne bestillingen. Og i september 41 så flykter da Tronstad til England via Sverige. Riktignok ikke på grunn av denne problematikken, men på grunn av andre ting som foregår i Trondheim. Vi har også et bilde av Tronstad her. Det er da et bilde av Tronstad i London, etter at han da kom dit og ble veldig sentral i det norske vitenskapelige miljøet
i England, og også veldig sentral i organiseringen av Kompani Linge etter hvert. Ja, dette bildet fra Olav Njølstads, forsiden på Olav Njølstads biografi over Tronstad. I tyskernes interesse økes, og Brun blir bedt om å melde seg på en konferanse i Berlin, reiser dit, er på møter med kremen av tyske kjernefysikere, forstår ikke og får ikke svar på hvorfor tyskerne er opptatt av disse svære bestillingene av tungtvann. Men tyskerne krever 8 kilo døgnproduksjon, og Brun går i gang med å konstruere svære nye kaskader av destillatceller på Vemork. Så får han altså, og dette blir jo rapportert til London, og i november 42 så får han ordre om å reise til England. Britene har nå bestemt at man skal aksjonere mot Vemork-fabrikken, og uten å spørre norske regjering eller norske militære institusjoner, bestemmer de at de skal sette inn kommandosoldater til å ødelegge fabrikken. Her har vi da bildet fra den teknikken som da skulle brukes. Operasjon Freshman gikk da ut på at to bombefly skulle taue over glidefly. To glidefly med kommandosoldater som da skulle lande på Mjøsisen og gå ned og ødelegge Vemork-anlegget. Det blir en katastrofe. De finner ikke målet. Et bombefly krasjer i Egersund-traktene med hele besetningen tapt. Alle kommandosoldatene blir tatt til fange og skutt, 4 i Stavanger, 14 i Egersund og 5 på Trandum, til sammen 41. Det neste som så skjer er at da er vi kommet til februar 43, at Tronstad og Linge får gjennomslag for at man skal forsøke med norske SOE-folk. Og dette ble så gjennomført. 16. februar blir 6 norske Linge-folk sluppet ned. Et forparti er på plass. Og 28. februar så følger da den fantastiske sabotasjen mot Vemork, som vi har sett i detalj filmatisert mange ganger, i varierende sannhetsgrad. De lykkes med å ødelegge ca. 350 kilo tungtvann. Det er ikke helt klart om det var 350 kilo. Det finnes kilder som påstår at det var 500 kilo. Men selv om dette resultatet av den sprengningen, som vi kan se her, dette er da kaskadene til Brun i bedrøvelig tilstand, det førte bare til at fabrikken var ute av drift i 3 måneder. Det kom meget hurtig i gangen. Men det var jo en fantastisk aksjon, en fabelaktig aksjon. Her har vi da tysk high brass på besøk på Vemork. Vemork, der er det Terboven som peker, og Falkenhorst er vel nummer, skal vi se, 1, 2, 3 fra venstre. Tyskerne var veldig imponert over denne aksjonen. Det neste som så skjer er at Rjukan blir bombet. 161 amerikanske bombefly kommer 16. november 43 og slipper nesten 1000 bomber, hvorav ca. 70 av disse ble sluppet over Rjukan med 22 sivile drept som resultat.
Men 18 av bombene traff faktisk bygningen. Her har vi da, dette er et autentisk bilde fra innflyvingen fra den amerikanske bombeavdelingen. Her har vi resultatet på selve elektrolysefabrikken. Og som, som jeg sa i sted, så lå altså selve anrikingsanlegget til tungtvann i det som her, bak det som her er kjellemur, over, ble overhovedet ikke skadet. Tyskerne bestemmer nå å avvikle tungtvannsproduksjon på Vemork, og frakter da, skal da frakte det som er av tungtvann til Tyskland, og også anleggene. Dette blir oppdaget og resulterer da i denne sabotasjeaksjonen mot, mot ferja på Tinsjøen, som da kommer 22. februar 1944. Så der er litt uklart hvor mye som ble ødelagt, men det er hevdet at det da var 600 kilo tungtvann, men stort sett lavkonsentrert elektrolytt. Tyskerne sendte også utenom dette 120 kilo elektrolytt direkte til Tyskland, som ikke ble oppdaget og ikke ble sabotert mot. Alle cellene som var igjen på Vemork ble sendt til Halle i august 1944, altså Leuna-verkene, Leuna-verkene i Halle. Fasit for disse aksjonene var da 77 briter og nordmenn som var drept, og 4 tyske soldater. Et sted mellom 2 og 3 tonn, trolig kanskje litt mer. Tungtvann var altså i denne perioden overført til Tyskland. Men ironisk nok, det som ble sendt ned, altså restelektrolytten av delvis oppgradert tungtvann, ble ikke bearbeidet videre. Og det henger sammen med utviklingen i det tyske atomprosjektet. Når kan vi si at en stat er blitt atommakt? Det er da en amerikansk statsviter, Stephen Mayer, som i 1984 kom med en bok som heter The Dynamics of Nuclear Proliferation, som har blitt veldig et standardverk for dette. Han identifiserer 4 stadier i utviklingen fram mot å være atommakt. Og disse kriteriene brukes i dag i internasjonale kontrollarbeidet av kjernefysisk virksomhet over hele verden. Det første er da å bestemme seg for å skaffe industriell, vitenskapelig og økonomisk evne, det som man kaller landets latente evne. Det andre er modningsprosessen, altså realiseringen av en slik latent evne. Det tredje er beslutning om å realisere den latente evnen og starte selve våpenproduksjonen. Og det fjerde og siste er den faktiske besittelsen av slike våpen, vanligvis manifestert gjennom å gjennomføre en vellykket prøvesprengning. I dag velger man å se bort fra dette, fordi det viser seg at det er stater som har utviklet atomvåpen, men som ikke har gjort, gjennomført dette. Det er da land som Israel og Sør-Afrika. Vi skal så gå videre til å snakke litt om det tyske atomprosjektet. Det har vært vanskelig å fastlegge hva som skjedde med det tyske atomprosjektet. Og grunnen til det er at amerikanerne la beslag på all vitenskapelig dokumentasjon i sluttfasen av krigen, og holdt den unna offentligheten under hele den kalde krigen. Noe av dette materialet er nå tilgjengelig på et museum som er opprettet
i Oak Ridge i Tennessee. Men det er uklart hvor mye. Nå vet ikke jeg hvem det var som gjorde noe, men... Ja. De tyske forskerne ble internert av amerikanerne i denne fasen. Og de satt først i et fangenskap i et halvt år. Senere fikk de lov til å bosette seg i de vestlige zonene i Tyskland, men under taushetsplikt. Så de har også vært veldig forbeholdende med å uttale seg klart om hvor langt man kom under krigen med atomprosjektet. Det finnes da likevel litteratur fra aktørene selv, som Werner Heisenberg, som var leder av prosjektet, Albert Speer, som var hans rustningstekniske sjef, kan man si, fra allierte, bøker som er skrevet av Reginald Jones, Samuel Goudsmit, Leslie Gross, Boris Pasch, for å nevne noen. Vi har den såkalte Smith-rapporten, som ble skrevet om Manhattan-prosjektet og kom 6. august 1945. Så har vi kilden etter den såkalte Alsos-mission, som altså ble etter hvert tilgjengelig utover på 70-tallet, i hvert fall delvis. Så har vi i tillegg direkte etterretningsmateriale fra både britene og amerikanerne. Alsos-prosjektet var altså et stort etterretningsprosjekt som amerikanerne iverksatte først i det frigjorte Italia og etterpå i det frigjorte Frankrike og i selve Tyskland på søk etter atomprosjektet. Dokumentasjon, ikke minst uran og annen type materiale. Jeg nevnte at disse 10 av de tyske fremste atomforskerne ble internert av britene. De ble internert på et sted som ble kalt for Farm Hall, et sted som SOE hadde brukt under krigen. Der ble alle veggene utstyrt med mikrofoner, og det ble gjort opptak av alt de sa i 6 måneder. Tanken bak dette var å kunne dokumentere hva de faktisk sa seg imellom om hvor langt de hadde kommet. Og særlig var dette viktig etter at de fikk vite om Hiroshima-bomben, da den ble sluppet i august 1945. Jeg kommer tilbake til det. Men det finnes da utskriftsrapporter fra disse overvåkede, fra disse mikrofonene, og det som tyskerne da sa seg imellom. Av litt varierende kvalitet. Det finnes også etter hvert en ganske stor ren historisk litteratur, også skrevet av historikere, som ikke selv har vært del i dette prosjektet. Ja, historien rundt det tyske atomprosjektet starter altså i 38, da Otto Hahn, Fritz Strassmann og Lise Meitner klarte å gjennomføre en spaltning av uranatomet. Vi ser her et bilde av Otto Hahn og av denne modellen av uranatomet, sånn som man forestilte seg at det skulle se ut. Og etter denne store oppdagelsen, som altså på en måte ble det verdens historiske startpunktet for atomforskningen, selv om det skjedde i litt ulik grad, og det var et vitenskapelig prosjekt, myndighetene fattet stort sett ikke så stor interesse rundt dette, hverken i Tyskland eller i Amerika eller andre steder, men vitenskapsfolkene forsto betydningen av denne skjellsettende begivenheten. I Tyskland så ble all kjernefysikk bedrevet av noe som het Kaiser Wilhelm Gesellschaft, som var en privat institusjon,
etter hvert organisert i en hel serie med institutter, men altså privat. Og forskerne der, de gikk på, som drev med kjernefysikk, de gikk da sammen og i 39 og dannet noe som de kalte for Uranverein, altså Uranklubben. Det var et helt privat initiativ. Og de lanserte da ulike prosjekter som de kunne tenke seg å jobbe med på dette feltet ut fra hans oppdagelse. Dette gikk vel ganske så under teppet for de tyske myndighetene. Men når krigen kom, så ble altså Kaiser Wilhelm Gesellschaft lagt under Wehrmacht, som alle andre forskningsinstitusjoner i Tyskland. Det ble da organisert under noe som het Heereswaffenamt, som i Norge ville svart til Hærens våpentekniske korps, eller noe sånt, som hadde de militære fabrikkene og arsenalene og magasinene. Men dette var altså et rent byråkratisk grep, og innebar ingen politisk forståelse for betydningen av prosjektet. Men det ble altså da på initiativ fra disse vitenskapsmennene utformet noe som ble kalt uranprosjekt. Og i tidlig 41 så hadde da disse forskerne lagt seg en realistisk plan for hvordan man kunne konstruere det de kalte for uranbrennere, altså uranreaktorer. Det ble det første skritt som de ønsket å gjøre. Dernest så ønsket de å bygge syklotroner for å prøve å skille uran-235 fra uran-238. De som har lest litt om kjernefysikk vet da at uran-235, det er såkalt lett uran, det kan brukes i en atombombe. Det lar seg spalte. Mens uran-238 må omdannes til et nytt kunstig grunnstoff som fikk navnet plutonium. Og det kunne også brukes til å lage en atombombe. Men det var ekstremt komplisert å foreta en sånn isotopskilling. Tyskland var jo allerede da preget av en knapphetssituasjon, og det ble veldig viktig for disse forskerne å utvikle teknikker for hvordan man kunne anrike uran for å lage en atomreaktor som var mindre enn en atomreaktor som var basert på naturlig uran. Men alt dette var da basert på at man kunne skille disse isotopene, som var komplisert, ekstremt komplisert. Men man hadde da så i løpet av 41 utviklet teorien om hvordan dette kunne skje, hvordan man ved å produsere plutonium kunne skille dette kjemisk fra uran og bygge en fisjonsbombe den veien. Med dette teorigrunnlaget klart, så dro da også Werner Heisenberg, som da var den sentrale tyske kjernefysikeren, til Danmark og informerte Niels Bohr, som var på en måte den store nestoren på kjernefysikk i verden på det tidspunktet. Det ble et stormfullt møte. Det finnes masse motstridende oppfatninger av hva som egentlig foregikk mellom de to. Og hva som var Heisenbergs motiv for på en måte da røpe dette for Niels Bohr, som han måtte anta hadde kontakter til England. De tyske atomfysikerne en regnefeil når de skal beregne hvordan man skal bygge opp en atomreaktor. Det dreier seg om at de beregnet feil hvor langt nøytronene kunne bevege seg i en atomreaktor før de traff et uranatom. Og denne regnefeilen førte til at tyskerne mente at
grafitt, altså kull, og ikke kunne brukes til i en atomreaktor, måtte bruke tungt vann. Formålet med dette, som det altså ble kalt for moderator, var å sikre seg at et tilstrekkelig antall nøytroner faktisk traff og trengte inn i og spaltet et uranatom. Hvis man ikke hadde en moderator i det hele tatt, så ville disse nøytronene bare enten bli avstøtt fra uranatomer, eller de ville bare forsvinne ut. Så det var altså en nøkkel å finne en moderator som faktisk fikk nøytronene til å treffe og spalte uranatomene. Det gjorde altså en feil, og det førte til da denne veldige interessen for tungtvann fra Norge. I 42 så blander Albert Speer seg inn i dette prosjektet. Han tar initiativ til å få det flyttet fra Wehrmacht og over til Reichsforschungsamt, altså forskningsrådet, for å øke framdriften i prosjektet. Her er det da et knippe av disse forskerne. Her har vi også da Bolte, som er nederst til venstre, som er den som var ansvarlig for denne fatale feilen som de da gjorde i nå før. Øverst til høyre er Carl Wirtz, som jobbet sammen med Heisenberg og var ansvarlig for å konstruere de anleggene i Berlin hvor man bygde de første reaktorene. Ja. Mannen til venstre øverst, Carl Friedrich Weizsäcker, er jo også en veldig interessant fyr på grunn av hans karriere etter krigen. Ja. I juni 1942 så har da disse fysikerne møter i Uranverein, som de kaller det, og de sammen med flymarskalk Milch og med Speer. Og Heisenberg viser da teoretisk på den konferansen at det faktisk er mulig å produsere en atombombe. Og det er en berømmelig scene da her, fordi at Milch spurte da Heisenberg hvor stor en sånn bombe skulle være, og da skulle Heisenberg ha svart så stor som en ananas. Ble jo ikke trodd på det. Det ble vel kanskje ledd litt. Jeg husker i hvert fall sekvensen fra den siste filmen om tungtvannet, at dette var liksom litt latterliggjort da. Det var nok ikke så enkelt. Speer ville gjerne ha framdrift i det prosjektet. Han prøvde å overbevise Heisenberg om dette. Heisenberg var nokså avvisende. Speer prøvde å dytte på han masse penger. Heisenberg ville bare ha 200 000 riksmark. Og Speer ga han 2 millioner. Men det var så omstendelig, disse planene til Heisenberg, at Speer på en måte forsto at dette ikke ville bli noe av. På høsten 1942 har Speer nok et møte med Heisenberg, og Heisenberg sier da at det vil ta 3 til 4 år før vi kan se noen resultater. Og da begraver Albert Speer hele utsiktene til å lage atombombe. I mellomtiden har altså Speer også snakket med Hitler, og Hitler innser at en atombombe er utenfor rekkevidde for krigens varighet. Men det man da ønsker å gjøre er å bygge atomreaktorer, og særlig bygge små atomreaktorer med tanke på framdrift for ubåter, som marinen da er svært interessert i. I løpet av perioden etter 1942 så blir det bygd 6 reaktorer
Disse reaktorene kan man si følger etter hverandre i tur og orden. Kurt Diebner til høyre her, sammen med en til den eneste av disse sentrale kjernefysikerne som faktisk var aktiv nazist. Men han bygger et par reaktorer hvor, så, hvor nøytronstrømmene stadig øker. Men ingen av dem klarer å oppnå nøytronstrømningskoeffisient som tilsier at det er en kjedereaksjon på gang. Man nærmer seg dette, men klarer aldri å oppnå det. 43. Bombingen begynner å gjøre seg veldig gjeldende. Det blir umulig, eller nesten umulig, å konstruere svære anlegg for å produsere, for å lage atomreaktorer og få til separering av uran og så videre. Og man må begynne å grave ned slike anlegg. Det blir laget et anlegg i Berlin som blir kalt for, altså der hvor Kaiser Wilhelm Gesellschafts bygninger ligger, under bakken. Det blir kalt for Virushaus, for å, som tilsynelatende medisinsk forskning, da, for å holde folk unna. Det er for øvrig da en titt, det er da som David Irving, som har skrevet en av de mest etterrettelige bøkene om det tyske atomprosjektet, brukte da Virushaus som titel på den boka. Ja, i 1944 så oppdager man da denne regnefeilen som førte til at man satset på tungtvann, og man ser muligheten for å bruke andre løsninger med grafitt og også andre medier. Dermed kommer vi i den situasjonen at tungtvannselektrolyten fra Rjukan ikke får prioritering. Det er bestemt at man skulle, det ble altså bestemt i slutten av 43 at man skulle fortsette å produsere eller starte en ny fabrikk ved Leuna-verket i Halle, men dette ble aldri bygd. Og grunnen er at man har nok tungtvann til hvert fall en relativt stor reaktor eller flere mindre. Ja. Amerikanerne var jo fryktelig redd for dette prosjektet på dette tidspunkt. De trodde også at tyskerne var i gang med å bruke thorium i sitt atomprosjekt. Det tyskerne brukte thorium til, det var også helt kommersielle ting. Auer Gesellschaft i Oranienburg, der hvor Sachsenhausen fangeleiren lå, de produserte tannpasta, blant annet. Dere ser reklame for det der, øverst til venstre. Selvlysende tannpasta, basert på thorium. Amerikanerne trodde det var en slags krigslist. Men det var altså en ren, det var ikke det i det hele tatt, det var helt seriøst. Ja. Det pågikk da en intens eksperimentering med ulike tekniske løsninger. Hvilken form og mengde uranet skulle ha i en reaktor, hvordan moderatorene skulle formes, og hvordan nøytronstrømmen skulle skjermes og reflekteres, slik at man fikk en kjedereaksjon. Ja, her har vi da et eksempel på en sånn. Den øverste her er altså da et av Kurt Diebners reaktorforsøk. Her er det uranoksid, altså pulver, med flytende paraffin som moderator. Under så ser vi en reaktor basert på frosset tungtvann som moderator.
Det var da mange sånne eksperimenter, og hver gang så liksom kom man nærmere en kjedereaksjon. Det var likevel ganske puslete og små prosjekter dette, hvis vi sammenligner med det som skjedde i Amerika. Dette er altså Pile B, som det het, som den het, i Hanford, i nordvestlige delen av USA, hvor man da, amerikanerne hadde bygd atomreaktorer for produksjon av plutonium. Og her ser vi noe av størrelsen. Du ser disse folkene som står der. Altså, dette er jo dimensjoner 10 ganger så store som det tyskerne drev med. Og som sagt, Manhattan-prosjektet fikk 2 milliarder dollar. Heisenberg fikk 2 millioner reismark. Det er altså 1000 ganger så store investeringer i det amerikanske Manhattan-prosjektet som i det tyske uranprosjektet. Det siste, og man måtte jo da flytte ut alle disse anleggene, og det ble flyttet da til forskjellige steder i Sør-Tyskland. Og her ser vi, man måtte kamuflere disse anleggene, her ser vi i byen, eller landsbyen Haigelok, hvor man da, den siste reaktoren ble plassert inne i fjellet under kirken i Haigelok. Dere kan se inngangen så vidt der til venstre. Og den var altså basert på urankuber hengende i kjettinger. Og under så ser dere da hvordan amerikanerne plukker denne fra hverandre i slutten av april 1945, og sender alt til USA. Altså dette tyske atomprosjektet pågikk på en måte. Det er litt makabert når man leser det, det virker liksom som de bare pusler og driver sine prosjekter og eksperimenterer og lager nye tekniske løsninger, som om krigen på en måte ikke finnes eller ikke har noen stor betydning. Så når amerikanerne kommer, da, så de får beskjed om at amerikanerne kommer, så graver de da ned det de har av papirer og altså forskningsdokumenter av tungtvann og uran. Graver det ned der det er mulig å grave det ned, eller senker i sjøer, eller plasserer i gruveganger. Amerikanerne finner jo etter hvert alt sammen. Og jeg nevnte Alsos Mission, det var altså en enestående etterretningsoperasjon, den største under 2. verdenskrig. 189 amerikanere og 16 briter ble sendt da til kontinentet for å finne disse tyske atomhemmelighetene. De sender da systematisk alt de finner til USA. Og det de finner av uran, det går rett inn i det amerikanske Manhattan-prosjektet, og er da delbestanden i den amerikanske produksjonen av plutonium og uran-235-bomber. Skal vi se. Her har vi til høyre Samuel Goldsmith, som var kjernefysiker. Og til venstre har vi Boris Pasch, som var amerikansk etterretningsoffiser, opprinnelig russer, som da ledet, var de henholdsvis da vitenskapelige leder, Goldsmith, og Pasch, som var militærleder, for denne Alsos Mission. Under så ser vi hvordan de sitter i en by som heter Stadtelm, og leser gjennom dokumenter fra Kurt Dibners atomprosjekt der i byen. Ja. Det går vel alt for fort. Ja, her ser vi Alsos folk i sving, helt til venstre. Det øverste, person nummer to fra venstre, der er Erik Welsch, som var den britiske etterretningstjenestens Atomic Man. Under har vi da graving i skogen etter uran. Her har vi Boris Pashs bok om dette. Hvis dere kan lese, det står her. The incredible story of the espionage commandos
who stole Hitler's most lethal weapon. Det her blir liksom mytene markedsført om denne atombomben, tyske atombomben. Ja, nå må jeg hoppe litt fort her. Hvis jeg går tilbake til disse kriteriene som vi snakker om, så finner vi fort ut at tyskerne på ingen måte kunne sies å ha nådd fram til kriterie nummer tre, nemlig beslutning om iverksette våpenproduksjon. Tvert imot, vi har kilder som er helt entydige på at de aldri nådde lenger enn til kriterie nummer to. Hitler besluttet ikke å gå videre i 1942, og det var etter råd fra fysikerne, og det var etter råd fra Speer. Og tungtvannet fra Norge var derfor selvfølgelig en faktor som... Altså mangelen på tungtvann fra Norge var selvfølgelig en faktor som i denne første fasen hadde en viss betydning, men hadde ingen vesentlig betydning for Hitlers beslutning om ikke å gå videre. Det som var motivasjonen til Hitler, i hvert fall ifølge Speer og ifølge Heisenberg, som også har gått inn på dette, så var det slik at Hitler var helt klar over at det var helt umulig å komme i mål med et sånt prosjekt innen krigens varighet. Speer sier at krigen kan ikke fortsette utover januar 1942, for da finnes det ikke lenger kromnikkelstål i Tyskland. Og han skriver også at Hitler helt åpenbart var innforstått med dette. Men han skriver også selvfølgelig at hvis Hitler hadde fått atombomber, så hadde han brukt dem. Ingen tvil om det. Men det var noe sånn virkeligheten ble da. Så hvis vi da ser tilbake på Steven Meyers kriterier, så er konklusjonen at Tyskland aldri kom til kriterie nummer tre. Og derfor så kan man heller ikke si at det norske tungtvannet fikk noen avgjørende betydning for utviklingen av atomprosjektet utover 1942. Det gir ingen mening å hevde at det var tungtvannsaksjonene som stoppet tysk atombombeproduksjon. Så kan man kanskje filosofere litt rundt dette, da, for tungtvannsproblematikken har jo opplagt vært sterkt til stede. Hvorfor liksom bruke tid på å analysere dette spørsmålet? Bakgrunnen er jo litt selvfølgelig disse filmene som stadig har kommet med, og bøkene som stadig har hevdet at dette var liksom det aller viktigste som skjedde i Norge, og at det hadde en verdenshistorisk betydning. Så er det sånn at min interesse for å gå inn på dette henger sammen med det forskningsprosjektet jeg driver med nå, nemlig om at noen militære, politikere og vitenskapsmenn rett etter krigen hadde bestemt seg for å forsøke å produsere norske atomvåpen. Og de kunne da støtte seg på blant annet denne Smith-rapporten som sier at etter offentliggjøringen av det tyske materialet i de tyske vitenskapstidsskriftene under krigen, så er det ingen teoretisk eller vitenskapelige problemer å produsere atombomber med plutonium. Dette kan gjøres av alle som har industrielle ressurser til å gjøre det. Det er altså da veldig interessant at det ser ut som den modellen som Gunnar Anders, som var primus motor i dette, velger en type atomreaktor som er veldig tett opp til den Werner Heisenberg jobbet med på slutten. Men det er altså mitt anliggende å gi en framstilling av dette atombombeprosjektet i Norge etter krigen. Og da har det vært nødvendig å gå inn i denne problematikken rundt hva det tyske faktisk var, for å kunne skaffe seg
en mening om hva Gunnar Anders og hans vitenskapskolleger faktisk visste om disse prosjektene, og hvilken kunnskap de faktisk hadde, altså de forutsetningene de hadde. Man kan jo filosofere litt over, liksom, hvis vi skal tenke sånn paradigme, kultur i litt større sammenheng, hva er grunnen til disse filmene og bøkene om Tungtvanns, stadig nye medieoppslagene om Tungtvanns aksjonene? Kan grunnen være at dette på en måte skjuler over dette virkelige atomprosjektet som skjedde etter 2. verdenskrig? Kan det være sånn at eller at det i hvert fall faktisk fungerer på den måten? Det dekker over en fryktelig pinlig sak. Altså, tenk dere, lille Norge prøvde å lage atombomber. Det er en historisk ekstremt pinlig sak. Og de som var ansvarlige for det, altså det viser jo hvordan de tenkte da, på en ganske grell måte. Og spørsmålet er da om denne heltehistorien i forbindelse med Tungtvannet, og dens betydning, Tungtvannets betydning, om det på en måte skygger over denne virkelige historien. Altså, i sånne saker så er det jo veldig mye sånn hemmelige ting da. Siste bildet her, dette er jo da noe som dere selvfølgelig ikke skulle sett. Det er da den hemmelige rapporten fra Farm Hall-avhørene. Det er ikke hemmelig nå, altså, den er offentliggjort nå. Fra War Cabinet. Men det er jo der Heisenberg uttaler seg om disse tingene, om hva de egentlig hadde drevet med atomprosjektet og sånn. Amerikanerne valgte jo da i sine bøker om dette å utlegge dette på en måte som kanskje ikke er helt i tråd med dette som er nedtegnet i disse dokumentene. Ja. Da burde jeg jo vært ferdig allerede på 10 minutter siden. Da sier jeg takk for meg så langt. Så det er selvfølgelig vanskelig å unngå å si mye tull i et sånt foredrag også. Så her er det åpent for synspunkter og spørsmål om. Spørsmål, så tar jeg mikrofonen og går rundt. Her var det mange hender opp, hvis jeg så der foran der, så var det første jeg rakk å se. Hvis du snakker inn der. I hvilken? I begge to. Ja, mitt navn er Børesen. Høres dette nå? Jo, din hovedkonklusjon, den står jo fast. Det er jo ikke kontroversielt at Speer og Hitler besluttet seg til å droppe hele våpenprosjektet sommeren 1942. Men du har nevnt en del ting som ikke berører egentlig ditt problemstilling, men som jeg er fristet til å korrigere litt. For det første, du var inne på spørsmålet hvorfor tyskerne ikke brukte grafitt til å bremse ned nøytroner. Og der kom du galt av sted. For det hadde ingenting med nøytronenes såkalte mean free path å gjøre. Poenget var at Walter Bothe, som hadde stor autoritet og ble trodd av alle, han fant ut at grafitten absorberte for mange av nøytronene som gikk gjennom grafitten. De ble bremset ned, men for mange ble absorbert. Han skjønte ikke hvorfor. Men det var en tysk fysiker som het Wilhelm Handle, som et par år etterpå skjønte at det var ikke en egenskap ved grafitten. Det var det at grafitten var forurenset. Og Leo Szilard, som jo skrev det brevet, vet du, som Einstein sendte til Roosevelt, han var klar over at grafitt måtte være fritt for bor. Elementet bor er en reaktorgift, akkurat som kadmium. Så Leo Szilard sørget for at amerikanerne høyrenset grafitten, sånn at det ikke var noe bor oppi der. Så de kunne bruke det til å bremse nøytroner. Og så nevnte du noe om tungtvann. Jeg vet ikke om du har misforstått, eller om du uttalte deg litt villedende. Poenget med tungtvann var ikke at det bremser ned nøytroner noe mer enn vanlig vann. Begge deler bremser ned nøytroner.
Poenget med tungt vann er at det absorberes svært få av de nøytronene, mens vann absorberer jo flere, for mange av nøytronene. Sånn at det brukes jo til bremsemiddel i reaktorer, altså vanlig vann, men da må man ha lavanriket uran i stavene. Det var flere andre ting også, men ja, du var ikke noe spesielt klar når du pekte på forskjellen mellom lett uran, 235, og 238. Du sier at 238 lar seg ikke spalte av nøytroner. Det er jo tull. Det spaltes alldeles storartet. Bare nøytronene som det beskyttes med er hurtige nok. Poenget med uran 238 er ikke at det ikke er spaltbart, men det kan ikke inntreffe noen kjedereaksjon i uran 238. Fordi de nøytronene som frigjøres når et nøytron 238 spaltes, det er ganske mange av de nøytronene har ikke energi nok til å spalte naboatomet, så det blir ikke kjedereaksjon i 238. Det var mange andre. Vil du ta en og en, eller vil du... Nei, det, vi rekker ikke det, vet du. Nei, vi tar et par spørsmål, så kan du ta litt sånn. Ja. Bare noen hender oppi her, skal vi se. Jeg må bare ta litt utvelging her, så jeg tar det her. Hei, Lars Ivaret, jeg er tidligere historiker, som har interessert meg for det du har snakket om, og takk for et fint foredrag. Siden du kommer inn på dette som du sier du skal se på senere, Noratom og den aktiviteten der, jeg regner jo med at de som startet opp å være aktive med Noratom-prosjektet visste om Manhattan-prosjektet. Du sier de ville bruke plutonium og lage en plutoniumbombe, da, altså det formoder jeg. Men det, slik jeg kjenner det, så er det en svært mye vanskeligere enn å lage en uranium, en sånn gun-design-bombe som den som ble brukt for eksempel på Hiroshima. Men plutonium var jo et ganske avansert og svært vanskelig prosjektet utviklet den bomben, så vet noen hvorfor de gjorde et slikt valg, og så tenker jeg på, du sier at dette var et omstridt prosjekt, altså naturlig nok Noratom. Hadde det noe med å gjøre for eksempel for sentrale personer i Milorg og hjemmefronten, sånn, jeg vet at Jens Christian Hauge satt jo en stund som forsvarsminister, og det var relativt vellykket i den periode, men han satt ultrakort som justisminister, jeg tror han satt 8 uker og sånn. Hadde det noe å gjøre med Noratom-prosjektet og at det var veldig kontroversielt? Jeg tar med et spørsmål til, og så får du litt til å oppsummere til deg. Ja, jeg heter Inger Cecilie Stridsklev, og jeg savnet en kilde som jeg har lest, nemlig Jomar Bruns bok om dette, utgitt på universitetsforlaget, jeg tror det var i 83. Der sier han at han hadde kontakt med disse tyske vitenskapsmennene og ble fortalt at de ikke hadde tenkt å lage atombombe omtrent da det ble vedtatt, og ga det videre, beskjed videre til Tronstad i England. Og da burde vel kanskje alle disse aksjonene mot tungtvannet være overflødige. En annen ting er at han også forteller at på fergen Hydro så var det veldig mye lite konsentrert tungtvann. Men det var 4 fat med konsentrert tungtvann. Og fordi det ikke ble bundet fast sånn at de ikke kunne flytte opp, så fløt de opp og kom velberget ned til Tyskland. Han påstår også at det var russerne som fikk dette tungtvannet etter krigen. Det er vi allerede litt på overtid, så da tror jeg ikke vi rekker noen flere spørsmål dessverre, så da overlater jeg til deg, Lars, å ta noen oppsummerende respons på disse innspillene. Kanskje det viktigste elementet som jeg ikke fikk tid til å gå inn på her, det var det bildet, altså denne problematikken rundt Alsos har med den kalde krigen å gjøre. Etter at Alsos-teamene hadde vært gjennom Italia, hvor de ikke fant noe spor av noe tysk atombombeprosjekt, og vært i Normandie frem til november da Strasbourg ble erobret,
så får de helt sikker viten om at det finnes ikke noe atombombeprosjekt. Altså dokumentasjonen foreligger da. Og fra det tidspunktet av så endrer hele Alsos operasjon karakter. Det blir en operasjon som har som formål å hindre russerne i å få tak i tyske vitenskapsmenn, tyske dokumenter og ikke minst uran. Og det er også da bakgrunnen for, for de mest dramatiske og siste aksjonene. Og når amerikanerne etter krigen skulle på en måte begrunne dette, så fikk de selvfølgelig litt problemer, fordi at de hadde jo markedsført hele dette etterretningsprosjektet med at det var for å stoppe et mulig tysk atombombeprosjekt, som de altså visste i dette fra november 44 og ut krigen ikke eksisterte. Og de måtte også lage en ideologi rundt hvorfor tyskerne ikke gjorde dette, ikke klarte dette. Så de sier de tyske forskerne ville lage atombomber, men de var annenrangs forskere. De sier at de var byråkratene rundt dette var inkompetente og karrierister. De sier at årsaken var blant annet at nazistene hadde bekjempet kreativitet i forskningsverdenen med sine forbud mot jødeteorier. Altså jødeteorier var jo da Einsteins relativitetsteori og så videre. Og de amerikanerne hevde at det var lav teknologisk innovasjon i Nazi-Tyskland med unntak av flyvåpnet. De hevdet at det var en ekstremt tilstivnet akademisk tradisjon med eksempelet Werner Heisenberg som virkelig ble kjørt fram. Og de beskrev det tyske byråkratiet som en mekanisme til å beskytte sjarlataner. Og alle som har studert Nazi-Tyskland vet jo at det er mange elementer av dette som har noe rett i seg. Men grunnleggende sett så er jo dette en analyse som på en måte prøver å etablere at Nazi-Tyskland var ikke i stand til å utvikle atomvåpen på grunn av sin karakter som nazistat. Og det er etter mitt syn det preger da en del av disse bøkene, og formålet, eller metoden er da å idiotisere disse tyske forskerne. Tvert imot så mener jeg det er ikke grunnlag for dette i det hele tatt. Det var altså den tyske, totale tyske krigsressursene som gjorde at dette ikke ble mulig. Og det var at de tyske politiske lederne innså at disse ressursene ikke gjorde det mulig. Det har ikke noe med intelligens å gjøre, eller... Og selvfølgelig, Nazi-Tyskland var jo basert på ideologi som var mystiske og middelalderske, og som hadde masse rart i seg, som selvfølgelig hemmet forskning. Det hemmet forskningen at tyske forskere måtte rømme til USA og så videre sånn, selvfølgelig. Dette var elementer som var inne i bildet. Men likevel, grunnleggende sett, så er dette et bilde av Nazi-Tyskland som ufarliggjør på en måte nazismens potensiale. Når det gjelder disse ulike tekniske tingene, båtes regnefeil, uran 235 og uran 238 og så videre, dette er jo selvfølgelig en lengre... Jeg har jo bare nevnt disse tingene veldig stotrende og kort her. Den diskusjonen får vi fortsette. Det finnes jo litteratur om dette som viser ganske klart hva som var problemet. Båtes regnefeil ble jo da også oppdaget da i tidlig 44. Og det dannet da grunnlaget for at man kunne bruke grafitt som var ren, kjemisk ren. Dette med fire fat som tungtvann som skulle gå til russerne, det hørtes veldig fantasifullt ut. Det tror jeg... Du har det fra Jomar Brun personlig? Nei, det står vel ikke det i den boka. Jeg har jo den boka selv. Det er for øvrig en veldig interessant og en bra bok. Ja.
Men jeg har ikke noe tro på det. Ja. Dette er jo et felt som åpner for konspirasjoner og alt mulig rart, ikke sant? Det er kommet bøker i Tyskland som påstår at Hitler hadde atomvåpen i hauger og lass. At det er til og med kommet en bok nå for noen måneder siden som mener, som hevder at da storadmiral Dönitz, som etterfulgte Hitler etter Hitlers død, ga kapitulasjonsordre i mai 45 til sine enheter, så kommanderte han en ubåt som var på vei til Japan med kvikksølv, med uran, med V2-rakettdeler, og med deler fra Messerschmitt 262. Denne ubåten het U-234, og den kommanderte da Dönitz inn til amerikansk havn. Disse journalistene har skrevet denne boka, som har vært ganske mye oppstyr i Tyskland, hevder at den også hadde stridshoder, kjernefysiske stridshoder ombord, ferdig lagde, og at det var de som ble brukt mot Japan. Altså, som om hele Manhattan-prosjektet ikke eksisterte, som om de kjempesvære, kolossale anleggene i Oak Ridge og i Hanford på en måte ikke fikk det noe. Det var et, kom fra tyskerne, liksom. Så det verserer da enorme mengder med sånne konspirasjonsteorier rundt dette. Og det er jo selvfølgelig et resultat av hemmelighold av disse kildene. Så det er alltid dumt å holde kilder hemmelig. For lenge i hvert fall, Trond. Da, ja, da takker jeg for meg. Tror jeg vi setter strek. Ja, tusen takk skal du ha, Lars Borgersen.